President, det er en enstemmig komité som rår Stortinget til å vedta Nærings- og fiskeridepartementet sin proposisjon om endring av EØS-vareloven om gjensidig godkjenning av varer. Videre rår Næringskomiteen Stortinget til å samtykke til godkjenning av EØS-komiteens beslutning nummer 105/2020 om innlemmelse i EØS-avtalen av forordning EU 2019/515 om gjensidig godkjenning av varer og oppheving av forordning EF nummer 764/2008. President, prinsippet om gjensidig godkjenning av varer innebærer at på områder hvor det ikke er harmoniserte EØS-krav for varer, så kommer prinsippet til anvendelse. Det betyr at en vare som er lovlig omsatt i en EØS-stat skal som hovedregel kunne omsettes i en annen EØS-stat, selv om det ikke oppfyller alle tekniske krav når det gjelder utforming, størrelse, vekt, sammensetning, merking, innpakning med videre. Det overordnede formålet med den nye forordningen er å styrke virkningen av det indre marked ved å bedre anvendelsen av prinsippet om gjensidig godkjenning og fjerne uberettige handelshindringer gjennom å gi markedsdeltakere enklere adgang til omsetning av varer som ikke er regulert av felles europeisk regelverk. Det fremgår av proposisjonen, President, at forslagene har som mål å gjøre det enklere for virksomheter å selge sine varer i andre EØS-stater, samtidig som forbrukere skal kunne ha tillit til at varene i markedet er trygg. Regelverket i varepakken er hovedsakelig en videreutvikling av lovfesting av eksisterende regelverk og systemer som vi har i dag. President, Norge har en åpen økonomi, og vi er avhengig av at den internasjonale handel fungerer for å sikre høy sysselsetting og verdiskaping. Handel innebærer at vi kan eksportere det vi har et komparativt fortrinn for å produsere, og importere det vi behøver. Fritt varebytte er en viktig drivkraft for økt konkurranseevne og økonomisk vekst. Reglene i varepakken bidrar til å legge til rette for økt handel og er derfor positivt for Norge. EU er Norges viktigste handelspartner. Formålet med forordningen er å sikre at det frie varebytte innen EØS ikke hindres i større grad enn det som er nødvendig. Det er viktig for norsk næringsliv at alle EØS-statene etterlever reglene om samhandel med varer over grensene i EØS. Særlig for små og mellomstore bedrifter vil det være viktig å unngå unødvendige belastende kostnader til tilleggstesting, omgjøring og tilmerking. Takk.